Hei, og velkommen til Marvel Mystery Garage. I dag så det motorsag. Sag I dag, ja. Sag i dag. Dere her vi skulle gjort lenge. Vi har hørt med alt annet. Sjong! Ja. Det Stihl MS260, var det du sa? Ja, det det. Ja. Det en kompis som har hatt et lite issue her. Det ble en 2005-modell, faktisk. Så det ikke så gamle sag, men hun godt brukt. Hun godt brukt, det jo ofte sånn med motorsaget, at det blir brukt. Hun godt brukt pluss, vil jeg tro. Det vil jeg tro, han... Så I dag skal vi egentlig, han plages på å få start, da. Ja. Det ble skiftet plugg, men jeg tror hun surer. Ja. Så det det som jeg tror. Det bruker være, gjerne være litt sånn, da, men vi får se, det kan være forskjellige ting også, som lurt å sjekke. Ja, vi skal gå over det saga. Vi skal rengjøre og gå over, og dere er så uheldige at dere får være med oss. Vi kondolerer. Det noen som synes det artig, og sikkert blir sikkert feil å se sånn, men jo, det nok en sånn ting vi gjør. Ja. Så da skal dere få lov til å bli med inn I greia. Det var jo startproblemer her, men det kan være like greit å bare... Vi flerget av sverdet og noen plastikk der, eller sånn som så kjenner ikke sånn. Jeg tror det, for vi må uansett plasse egentlig ting her med sammen, så vi har litt skyttet ting der, og det jo ikke noe bra det, når først smøringen sin gjeld, tenker jeg, så. Ja, det I størrelse. 17? Ja, det 19, sikkert. 19, 20. 17, ja. Det litt uvanlig størrelse, men... Ja. Vi liker ikke brukt... Men det nøkkel til dette her. Ja, det ligger her, så det var for langt unna. Det var for langt unna, og måtte jeg bevege meg litt mer til venstre. Ja. Nei, men det sånn, det hardt når verktøy ligger så langt unna. Altså, det jo på centimeters vis. Ja, det jo helt forferdelig. Bladskapen skal det seg lenge leve. Det skal den. Vi spent her da? Ja. Her ser man da en kvest inni der. Her jo ganske vanlig at det blir sånn. Men, ja, det hjelper ut I skolen. Ja, da, men til vanlig, folkens, når vi skal bruke motorsaga, så åpner vi lokket der først, og så prøver vi å få ut all den skiten, for den skiten der absorberer all den oljen som denne stakka skjea her er avhengig av, for å få til å fungere. Og sammen med det oljelagret fremme her, kan vi svære det. Jo da, det noe forskjellig. Da legger jeg den bare bort på her. Så det jo skje, ja. Her det jo en del skit også, da. Og det bare å go to town, og så skrape ut I det som av sånn skit. Det ligger jo rundt kløsjen her også. Og det ikke noe lurt, for det kan bli veldig varmt inni der. Den sentrifugalkløsjen på saga her. Den avhengig av at det ikke ligger en masse skit I roten. Prøv også å få skiten ut av saga uten å grave det lenger inni. Det lurt. Det fungerer best. I dag det, vi må se det da. Det ikke feil å se. Vi uten tasking I dag da, for at vår gode venn her, han setter noe på helvest på høv under dashbordet på blymøten. Ja, han prøver å finne ut noe... Det var vel noe med elektriske på deg? Ja, det også. Det også, ja. Det litt forskjellig på deg. Det vel litt forskjellig på alle sånne gamle biler, men det vel derfor vi liker å holde på med det. Han ble jo tatt ifra et vale og kjørt med... Vart målskruet på og kjørt på EU-kontroll, og... Ja, altså... Det var jo en alvor til runde, kjenner jeg på. Vi fikk den jo ut og funk, så den tålig greit nok til at du fikk den lura den igjen med EU, derfor. Ja, det gikk det. Så det holdt EU-krav, men det holdt ikke våre skrøp. Nei. Så da må det skruves mer på. Det må det. Jeg ser det igjen, det sånn trepinner og sånt innom, så det her umulig å unngå, altså. Det motorsag. Det hjemme I skogen, det, kanskje så står man der og sager, og så soper man sverdet en tur ned I bakken, ikke sant, I kampen, sete der. Eller sette en helvis opp en kvesthøg, og så... Skal jeg nabbe den, jeg. Det først, jeg tror. Ja, skal bli nabbåt også. Skal faen meg bli nabbåt oppi økene. Oppi alt! Skal ha og skal ha uten din. Ja, eller... Der! Og det... Binde til, inn I kløsjen.
Ja, ja. Ganske... Det er en fin plass å ha. Ja, nei... det er ganske sånn standard da, det jo... Man som sagt, som jeg sa i sted her, men det... Nei, men kan vi forbøse over hvor mye dritt som har lurer seg på ja, noen drittplasser? Det, ja, det dritt skal du i hvert fall bli overrasket over. Som ser på oss. Og det var stilig. Og nå blir den tatt i bruk for første gang. Ja. Det har fått seg et flyttemerke for å indikere at dere var den flaska. Det er flaska til kanalen. Ja, og så prøver vi å dusje litt rand her da, for å få... For det her kjeoljen, han har litt av et V-heft. Den henger godt, og så man er bare nødt til å ha på litt i rand. Litt bremser igjen, så trøkker luft, da kommer han langt med vaskingen på en sinne. Ja, han gjør det. Det faktisk helt sant. Du har flessa deg mot dina og mot hvite vegger. Det veldig viktig. Nå velger jeg mot skuffen i stedet. Ja, den var aldri fin. Så. Det er mot borten. Ja, prøv, ok. Hvor gærlig det er, men som regel så er det tett luftfilter eller noe sånt enkelt. Det har en tendens. Ja, det har en tendens til å være sånn. Og... Det funket godt, den nye flaska. Ja, da fikk du den. Ja, bra. Mye snedere å handle bremserens på stordunk, og så bruke en sånn flaske, i stedet for å kjøpe det her bremserens. Så har vi sikkert sparet mye i strøm, ser jeg vel. Her! Fikk vaska hele rundt rundt.
Da gjelder det bare å knippe av noen deksel da. Ja, det gjør det. Her en sånn plastikk kar som du bare vrir 90 grader. Og så det bare å løfte her rett opp. Det da kommer det over filtret. Over luftfiltret, ja. Det var noe som du bruker for det opp og tager egentlig. Og her ser man, hvis man har tatt det her og tatt kamera, så det, når du ser luftfiltret her, så det ikke så mye skit sånn ved første øyekast. Men når dere ser inni selv av filterelementet, så det en del sånn møske partier her. Og det noe skit da, vet du, som ligger fast i filtret. Og det nok til at hun kan bli veldig sur, og da drukner hun ordentlig, og så blir hun tungstartet. Og det, ettersom det en relativt vanlig ting da, som kan skje, så tror jeg vi begynner der. Normalt sett så sjekker man jo også da, i tanken, på den klunken som i tanken. Klunken, det jo den, skal du si, pick-upen, det den silen som han tar opp bensin gjennom. Den bensinplangen da, kalles det klunken. Og den kan jo gå tatt på en motorsag, det jo ganske vanlig, for du er på til skogen, og så skal du bare fylle bensin. Men da det lurt å passe på at det rent og fint rundt her når man åpner der, så slipper man at det gjør så mye dritt nedi der og tette klunken. Så skal jeg prøve å få kompressor til å starte her. Ja, prøv da du. Filtret her, som jeg snakket om i sted. Og nå har jeg pakket papir inni innsuget, eller inni luftinntaket på gasseren. Og så det et lite rør her som jeg har puttet papir inni, så jeg vet at det ikke kommer noe skit inn her når jeg skal blæsse her. Jeg visste dere hva dere her, men det ganske tett og dritått. Så det... Bruker du å gråblæsse litt rundt for gasseren først, og så bruker jeg vaske rundt i denne bak. Nå ser man etter gasseren, eller rot for gasseren her da, så det mye renere enn hva det var når jeg åpnet den i stedet. Og det mye trevligere å holde på da, det lettere å få til ting. Få da kvaliteten med det her, slett at det kommer i gasseren når man har tettet alle høler på det viset med papir. Nå skal jeg ta spray over, eller litt rød med brennfrem. Filtrene er mye delbare da, så da anbefaler jeg det på det sterkeste som nok skjer her nå da. Jeg har fått vasket det her ganske rent på utsida, men jeg skal vise dere noe når jeg deler det. Det er bare, du bruker bare et flatt jern og vepper det opp, så får du det to deler. Men pass på at det er en liten hendel og en fjering her, så prøv å få det, at det ligger på plassen sin igjen. Da ser dere her for eksempel i bottene her og sånt da, som jeg er inne i. Inne lytter han, så det hjelper litt om ikke bare blæsseorientet på utsida. Man må dele det og ta det inne. Det som er da, vet du, det er at uansett
få han för formann mycket sånt skit I en saga så blir jag inte gammal alltså. Nej, den så bara brukt någon kronor I bromsrans. Det är inte farligt. Och bara Da brukte jeg egentlig ikke noe fort, eller noe. Da brukte jeg bare trykkluft og bremsrens. Og da ser det sånn ut etterpå. Da ser dere at da ble det plutselig et helt annet filter. Nå går det faktisk an å se gjennom det hålene her. ja. Det gjorde det ikke før I førre, så så det ut som det var helt plastikk. Det det da ikke. Det stor forskjellig, ja. Så det veldig lønt å ta denne runden her en gang I blank. Det ikke noe du trenger å gjøre hver gang du skal starte saga, men Nei, du gjør det hver gang du starter saga, altså hver gang du skal ut av glitterene og sånt, så du tar ikke skade av det. Og så som jeg sa I sted, nå jeg jo vasket den opp her, med bremseren og klatreng, og det ser jo som nytt ut inni der. Og da må jeg spraye over med noe VD40 eller lignende. Jeg tror ikke jeg skal røst over det. Som en synes er det, da. Tror ikke bare det beste, men det vi synes best. Ja, altså, det man selv føler at dere har hatt helme. Og så helmen satte det. Det jo, når jeg tok av dere her nå, da, så var det den her fjerde av hendelen som vi snakket om, den lille saken her. Den skal gi en sånn, en liten sånn slott her, sånn. Så da det viktig å få den ned, og så klipses den på plass inni her. For at den her hendelen her, Men skal dere lukke denne ventilen der. Det veldig viktig at det fungerer som det skal, og at den holder seg opp. Det det som på misjonen til den fjerde. Og just denne typen sag I hvert fall. Nå vet jeg hvor mange forskjellige sager som samme patenten på Stihl, da. Men denne bryteren her, den sånn at når du drar den ned, da, så det på. Men den der, han litt ekkelt. Du ser den kobberfargen, eller messingfargen, saken der. Når den kobles ihop med den her sølvfargen, saken der, da stopper det. Sant? Sånn. Da de koblet ihop denne her. Og da skal den kortlutt og stoppe saga. Og når du skal slå på igjen, da, så må du trykke ned den bryteren her. Men det litt ekkelt noen ganger. Nå fungerer det selvfølgelig. Ja, nå fungerer det ikke igjen. For den bedt seg. Det virker som at denne ringen her binder bare mot denne sølvfarga kroken der I stedet for å faktisk gjøre der kommer opp igjen så det skal jeg prøve å ta I fil og så fil litt på den svarte plastikken der så at den får til å gjøre jobben sin det var en ekkel kant nå fungerer den hver gang igjen den henger seg opp ja, den driver henger seg opp Veldig merkelig. Nå det greit igjen. Nå det akkurat som det aldri har skjedd. Og nå henger den igjen. Så der skal vi ta en liten fil. Og fil litt på den plastikken der. Det det vi skal gjøre. Jeg vet ikke om du har en sånn liten fil. Jo. Jeg har den liten. Ja, det skjønner jeg jo. Men hvor hen? Der hen, vet du. Down here, altså. Jeg vet det var en skuff, men her det skuff på skuff på skuff, så... Her kan ikke bli skuffet, jeg. Da tar vi bittelite av flat fil. Veldig lite. Veldig lite. Så skal jeg prøve å gjøre oss at den plastikkanten der blir litt enklere å overtale. Det ikke noe sikkert den blir det, men skal man gjøre mett for at det skal bli noe på tålet. Men jeg ekker den inn I løs. Det det antageligvis en tog runde han til at det ble vanskelig å starte av saga. Hun vel brukt ganske mye da, vet du, så hun henger seg opp på fjæra, rett og slett. Nå begynner hun å komme av seg, så. Ja. Fjæra, rett og slett,
på tur ned der så får han ikke å dra plastikken, så han på en måte lager en lepp der er sånn liten kvass en kant. Så jeg får prøve å få filet bort den her fra på plastikken, for fjæra som står der, hun I stål. Jeg lurer på hvis du holder opp en sånn, så får jeg gjengla den med. Ja, får jeg den med. For det som problemet at den fjæra der, det fjærestålet, det blanke som jeg peket på I stedet til dere, det den ene polen. Og den her messingfarga biten den andre polen. Og når den kobles ihop da, så stopper saga, for da forklutter man koilen. Den blir veldig så kast den her. Ja, han var veldig meskelig. Det jo, men igjen, litt sant, plastikk, bensin, olje. Altså, det egentlig noe som ikke går så godt I dag. Og så det slitasje på ting da. Det det. Det den her... Se på den her. Ja, det blir likere og likere da. Han veldig, ja. Fjære, det gjelder. Ja, han har prøvd å gjøre sånn, vet du. For å få mindre spenn mot den der. Og da det greit, ja. Men så kommer han tilbake til sin vante form etter hvert. Men nå det ikke så gærlig, altså. Jeg vet ikke. Vi blir likere å ta litt I renke, da. Ja, jeg gjør det. Vi må veste at det væske åpne når den skal opp I skogen igjen. Ja, for det ingenting å gjøre det på en verktøybank, men når du står midt opp I skogen og du faen ikke får start på saga på grunn av det her, for eksempel. Ja, altså igjen vi inn på ting som billig laget. Det masse produsert greier her, ja, vet du. Altså, det... Skal ikke si mannskitt, men... Nei, det de har prøvd å få til her da, vet du. Det jo det at de har prøvd å lage en av- og påbryter og sjokkfunksjon I ett. Så at hvis du kjører den ringer helt ned, så får du sjokk. I tillegg. Og da må jeg også. Ja, men jeg bare prøver å se på. Ja. Han har en sånn... Han har begynt å få en bueformet kant igjen nå, så... Ja, han begynner å bli likere, ja. Men det virker som at han henger seg opp på kanten der. Ja, han gjør det. Det var jo veldig god plass her, da. Ja, heldigvis. Nei, altså det jo bestandig sånn, altså, en vanlig av- og påbryter, ikke sant? Han hadde jo ikke kunnet regulert sjokken, men samtidig, så det jo bare for at flere funksjoner I en. Så, men der ser man hva det fører til når det blir litt rønne gamler. Man skal ha så mange slags rare funksjoner på alt, jo. Det slites jo da, vet du, og det... Det ikke sånn at det var flikere nå, da. Det det, ja. Det litt sånn, men det må han jo nesten. Ja, han må ha litt ordensju. Det her Nå føler jeg at det liksom det greit. Ja, nei, da... Det... Og så det en sånn kjekk ting, da, og så vis han Egeren, da. Ja, for det... Jeg sier det høyt nå, så det kanskje greier Husberg, jo. Ja, men det jo nå sikkert at vi klarer, og den smører jo opp til bryteren her, da, selvfølgelig. Ja, vi fikk det å bruke noen spray der, ja. Og rart at... Egentlig så vil jeg ikke ha på en liten griskatt der, Rudi. Ja, det har jeg. Det... Men det var ikke for høyt på spraybox. Nei. Nei, det fungerer godt. Det som greia med gris igjen, det at for eksempel hvis man holder på I sand og sånn, så vil jo alt det sette seg gris. Men dette her innkapslet I et action, og det skal teoretisk sett gå veldig bra. De har jo noe de kaller for polfett, og det har jo fungert veldig bra her. På grunn av at, og det egentlig bare syrefri vaselin. Og så kan du smøre på her, og da unngår man jo mye rart. Det var en grunn til at jeg nevnte, og jeg vet egentlig at den har det. Så det. Og, sånn. Ja. Ja, det sikkert fint. Det bra. Må ha litt polfett, og det ikke feil å ha på denne inn der. Ja, veldig. Oi, det ble det nok, jeg. Ja, da det I hvert fall polfett her. Nå, det ikke fører med polfett I deg. Nei, det Han la på polfett, der han gutten. Det ikke var ny den kuben, så han bare... Det ble greit, det. Da det noe polfett på her. Ja, det polfett på her. Men da går det an å leke med deg, så jeg faktisk spruta polfett. Så lenge det går an å få til å... Altså, du kaller meg sør-spray-alott. Ja.
Og det synes jeg et veldig bra navn. Du har ikke fått det med en ren tilfellighet? Nei. Nei. Det er sånn at det kan skje at man får navn etter hvordan man Tersjæ, ja. Men nå da, skal vi se, nå går vi tilbake til dere her. Ja. Det var en motorsag her, kommer jeg på, og da kan vi jo sjekke her da. Han har jo byttet plugg av en eieren. Ja, han har nettopp byttet plugg. Ja. Og det er rett plugg og alt sånt, så det er veldig greit. Ja, men det... Det er jo det er første go-to'en egentlig, det uansett. Det skal vi rengjøre litt igjen. Det er en sånn første go-to uansett, for at pluggen på denne her har en tendens, de skal bytte stemme, de har en tendens som ikke bytte. Ja, men han har jo skruva litt før da. Ja. Han eier den kalle her saga. Han har prøvd det før, mange ganger, og han liksom, nei, fasken, det ble jo ikke fast. Da bytte jeg pluggen, ikke sant? Og det kan godt hende at problemet egentlig var her, altså. Det kan faktisk hende at det er bare en slittasje på den. Ja, på den bryteren her. Nå håper vi, og mener vi, at den skal være som den skal. Jeg gjør for litt ikke å få ut av den når jeg satt og irritert meg på saga på skogen. Nei, for da står det i kampen, fete. Ja, uansett. Det briller han på her hold, og ja. Ikke noe lys. Nei, soping, og tørst, og ja. Solstek, og ja, nei. Helvegsel, og kjøpkak til middag, og ikke det, så alt. Alt stjerna, det for... Ja, jeg tror egentlig det også. Vi tok den ikke noe langt, som vanlig. Bruk ikke. Men da vet du, da er det her liksom sånn helvegrekk, ja. Det jeg skal prøve å finne ut nå, for på denne saga, normalt sett så, ja, det er sånn, vet du. På noen sager, når du skal stram sverde, så er det en skrue fremme her. Rett inn der. Da skal du skru ut den her, og da får jeg strammeren frem og tilbake. Så du får, her er strammetappen, som passer inn i sverdet. Den går da fremover fra stramme, og tilbake fra slakke. Men her, på dette saga, så er den i siden her. På samme siden som sverdet. Og da kan du justere denne tappen, og som dere ser nå, så går den tappen utover. Går det ikke rett fort, men det skjer. Og så går den inn over den veien. Så fungerer det helt greit. Det er sånne ting som er greit å sjekke når den er på benken og ikke står i skogen og skal stram, og så vetker de ikke. Og det er jo en sånn plass der jeg liker å bruke litt, ja, i dette tilfellet GT7. Bestandig et tidspunkt å smøre opp ting. Ja, det bruker du fint. Ja. Og hvis du fikk tenke over det, så er det bare å sende melding og spørre. Sånn er det bare, da spør, så skal vi fortelle. Ja, da er kompensoren i gang igjen. I siden her, så er det en slippe her. Og inni der, så er det en messingbyte. Det er den messingbyta som fyller kjeolje på kjea, når kjea passerer her. Og der er det viktig at det er rent og fint. Og det er det nå. Så vi skal se når vi starter oppa, om vi får et ordentlig svar på om det pumpes nok olje. Jeg har lurt å rengjøre sverdet. Jeg liker å bruke bremsrens der også. Og da samtidig da, så sjekker jeg om det kvasser kanten på siden av sverdet. Det er det lite på her. Her er, som sagt, det er en mann som har rått på med motorsager før, som har rått på med saga her, så jeg slipper å fære over med fila. Jeg kjenner den glatt og fin oppå sverdet her også, som der kjea ligger og rir. Kjennes veldig bra ut, egentlig. Så det her, det er forrige over, så det trenger bare å vask, og så når man har vasket det, så smører man opp det her tannhjulet som er fremme i. Som er fremme i sverdet her. Som kjea går på det løpehjulet til sverdet da. Og det gjør man med vanlig kjeolje. Med tømme nedi spreka på at med drevet her, og så snurrer drevet rundt. Da får det smulet opp lagret som er mettet her. Det er jo noen som har et hål. Ja, på siden her.
Jonsred för exempel, i alla fall det sa vi innan var borta. Ja. Så har de, och det är fler sagor som har det. Men har de ett lite hål i sidan här. Och då kan du bruka som pumpekanne. Och så kan du bara pumpa olja in i det hålet. De har till och med någon sån grissprutta med nippel på. Ja, det har de må. Skruvar in så klämmer in vad ja, lager gris. Det har de må. Och men som regel så är hällde med vanlig kjolja. Fart på den här för att du får mest, så de kan faktiskt flygson lagra här om du har mer fart än jag har nu. Så då är det egentligen det är grejt. Herregud, dröj det bara 10 liter ja. Eller bara 10 liter med bränsletransen. Ja. Det är inte säkert vi får färdig så. Dam dam da. Vi har ett förhållsvis högt förbruk på det, så vi köper sån 5 liters bunka. Väldigt snedig att ha liggan, och som sagt, det är mycket billigare än att köpa såna engångsdunka. Så därför så är vi igen väldigt tacknämliga för den här. Ja. Mycket bra. För då är det bara att fylla på efter det ja. Nu ska du se. Bättre vatten får jag, vatten får jag. Vi pratar oss vart igen, vet du. Det är pluggen, vet du. It's the plug. Ja. Nu är det så, han har ju byttat pluggen. Och ska fixa det utom kamera. Och ja, gör det. och så då är det ju egentligen nå vits och ta ut den normalt sett, men vi kan göra det för att bara se. Och för du ser här är det en ny plugg då, nere då. Så då kan vi checka det då. Kan vi se. Ta til å plugge etter først, ikke bare å dra rett av normalt sett, men selvfølgelig ikke når kamera ruller. Da har den jo sugt seg fast til pluggen, som på en annen side da. Der. Og da skal vi se. Denne her, er det en... Nei, det er ikke, jeg vet du. Det er nesten så jeg lurer på at det er 19 lang, altså. Hva er alt det som henger da? Det er ingre, hva er det? Sånn. Så. Akkurat for liten. Gjør vi med den der. Nei. 3/4 tom, men det er samme som 19, og den passer perfekt.
Det bra. Og da prøver vi å finne oss en skrullé. Da skal jeg rote opp med kamera for å lage mest mulig spenning der. Lager ikke show da? Show, ja. Å, show. Showroy. Ja, showroy, ja. Spesielt det. Linsebusa bruker vi å kalle den. Helt på det her. Svineriet på siden av deg. Vi som kjenner vet at det så langt for sånn som det går. Ja, det. Det gjelder vel kanskje deg og det. Det kan jeg. Jeg tror det. Det ironisk at vi to han startet med det. At vi holder på med noe sånt. Her da en helt ny plugg. Det man kan se på denne pluggen, det det at den har, den litt sånn mørk, sånn oljeaktig residu på den, den resten. Det sikkert for at den ikke fikk start på den gangen, ikke sant? Ja. Og da har den drukna. Så det vi gjør da, det at vi bare rengjør den. Hvis du får til å se gapet på denne her. Gapet, da mener jeg da avstand mellom sideelektroden og midtelektroden i pluggen. Det gapet der. Det litt usikker på hvor mye skal være på denne saga. Men altså, det ser helt rett ut. jeg bruker gjerne sånn 06, 07, 08. Ikke noe mer, ikke noe mindre enn 06. Altså, da snakker jeg 0,6 mm, 0,7, 0,8. Rundt der. Det er veldig fin størrelse. Det kunne man sjekke med en... jeg skulle se skjærbrygger, men det var litt fedt. Med en bladsøker. Altså et bladmått. Det er lurt. Det er for dem som lurer da, på de flaskene her. Du, ja. Jeg må fullføre jobben, gjør du. Ja. Nå er så greit på sprøy. Ja. Det som drivstoffet på herren, da, det tømmer jo bare bremsrensen ned på, og så er det bare på trøkkluft. Fylt jeg med trøkkluft? Med cirka 6,5 bar. Ja. Da har du... Da den ferdig prøyma. Men, skal man lete etter lekkasjer og spraye rundt en motor for eksempel, så funker det ikke med herre. Ikke like bra. Nei, for det er ikke noe drivgass her. Nei, det som er her nå, hvis du skal bruke det her til å sjekke etter falsk luft og sånt på motorer, da må du dunke ganske mye skal du få en forskjell. Ja. Du får forskjell, men du skal dunke godt, ja. Så da er det lurt å ha dem på sprayboks. Og igjen så, på pluggen her, så tenker jeg å bruke plastbørste. Normalt sett så er jeg sikkert godt for en sånn her helt standard sånn messingkost, messingbørste. Men nå lå plastikbørsten der, og den gjør akkurat som en nøttet på en så fin plugg som det her var, for den var helt ny. Hvis det er slang ved at den var ny. Så da er det greit. Og bare vaske den pluggen. Hei! Det handler jo om å prøve å ha det litt artig når vi holder på med sånt arbeid som det her. Det er ikke alle som synes det her er så artig å holde på med. Men prøv å gjøre det litt artigere enn det egentlig er. Ja. Gå inn med... Skulle jeg si med positiv innstilling. Ikke dumt. Da ble pluggen ganske ren, vil jeg påstå. Så da skal den få lov til å finne veien sin tilbake i saga. Sett inn i før vi får blæst litt nyere. Ja, normalt sett så... Man trenger ikke noe spesielt anti-sis smøremiddel på gjengene her, men har man det, så bruk det. Det er sånn. Det bruker ikke å være noe problem for å si det sånn, men hvis man vet at saga den skal stå på høtta, og der skal jeg stå i 30 år til neste gang jeg skal starte. Da kan det være lurt å ha på litt annet til sist. Sett å kjøpe en ny sag, hva man skal gjøre? Ja, det er bare det å kjøpe seg en sag når det er 30 år i mye man bruker. Ja, det. Får man sett sjokk. Da blir det svært. Jeg tror man ikke har legget på all ugga-duggaen. Nei. Eller det er bare 8-8 og litt te, at du kjenner at pakningen begynner å gi etter den pakningen på pluggen, og da er det greit. Ikke noe vits å prøve å sette den i venstre hvor der heller. Ikke der heller. Da er den greien. Det som går an her da, så... Nå går det an... Nå har vi kommet så langt at vi skal se ned i tanken. Ja, vi skal ta en liten... vi ser hva vi ser ned der, om den klunken, altså den...
pickupen, det är en slange. Slangen har en klump I enden på sig som är tung för att hålla sig I botten på tanken. Och den är då en Stihl på. Har du ett litet lys där du sån Nej, det är bara helt tung för lys. Han är då kungen på lys. Så egentligen så heter han för Osram och jag heter för Lukas. Ja. Du kan se det. Så det. Det var I lys fremtid, mente. Det var det. Mm. Tanken han helt ren, eller? Så ja. Rekte man jo selv ut inn. Selv. Beste sort. Ja, klunken fin også. Så her ser egentlig meget pluss ut. Det så sigar ut, ja. Ja, skal vi sjekke om det noe som kjeolje på med samme. Her ute, det hjernekirurgi. Ja, det her går jeg lage av. Det gikk en røy å få til. Så det. Nei, det ikke ordentlig på plass der her nå da. Det tre sånne tapper som du leksom da bare skal ønske dit og så, haha, var det bare greit nå. Nei. Vær så god. Jeg fikk det til to ganger. Det var kamera var vel ikke på? Det var ikke kamera på. Det da veldig enkelt. Jeg trøkk den godt ned før du vrir. Jeg tror det jeg bomma. Der var det greit. Nei. Kanskje. Ikke. Nei. Nå... Er vi noe mer I Lurium? Her noen spørsmål? Nå vi... Så, velkommen til to apkatter som skal prøve å stenge... ...påfyllingstoppet på en motorslag. Aha. Jeg skjønner ikke hvorfor den reser seg, nei. Nei, det var litt merkelig. De, du? Ja. Nå jeg med her. Å ja! Tenker jeg noe sånt her. De line... Ja, de line litt med... Det en merkelig patent. Ja. Meget merkelig patent. Der. Så det. Og da skal vi... Hvor mange Marvel Mystery må til for å stenge toppa på... Både han Marvel og han Mystery og... Ja, da åpnet det til en gang. Ja, det... Her skal ting settes under press med en gang. Nå var han tøff. Nå har vi sjekket her. Se her. Det fort med kjeolje. Masse lurer. Det tydelig at han har tenkt å saga av en gang. Det var best det som var planen, ja. Det gikk det på første forsøk, ja. Der, ja. Så det. Da skal du skryt, da skal du skryt. Ja, skryt. Blæsa litt ned I hendene, da. Ja, det greit også bare ta en liten runde. Det nå. Kan jeg ha tomme og høyre ha det? Ja, ha det. Nå sjekket jo ikke vi om det var gnist på pluggen. Men Nei. Det... Vet du hva? At vi har sett det her? Ja, vi mistenker så... at vi har... Vi merkelig mistenker det at surna på grunn av at filtret var såpass tett. I tillegg til? I tillegg til denne bryteren eller den komboen der da, så... Har vi en mistanke om at vi har funnet syndhørene altså. Ja, altså det begrenset hvor mye mer det kan være egentlig. Ikke gå på bare brask og bram og skal begynne å justere sag og sånt heller, for som regel, for så gikk fint før jeg, så det ingen grunn til at hun skulle ha justert seg selv. Nei, det finner jeg også litt sånn barlåt. Det klart, når hun blir skikkelig slettig, så det klart, ordentlig utslettig, da kan jeg at man må justere den litt fetere for å få til å hump. Men ifra klokka 12 på dagen... Og til klokka 1. Nettopp, og så gikk som et skudd på førmannen da. Ja. Nei, det som regel helt øya da, det en tett klunk eller alt andre vi har nevnt.
Eller rett og slett at membranene I forgasseren begynner å bli stiv og at den har sprukket for eksempel I løpet av dagen. Det går an, faktisk. Ja, det kan skje. Men her nå så det jo egentlig bare prøv, da. Det bare å fyr herligheten. Da setter vi jo bare på sjokken, da. Sånn. Og så får vi bare rive et par turer I hvert fall, og så se om det noe I hele tatt her. Det var sånn cirka tvert, det. Det var for mye sjokk, det. Det var for mye med løstrand. Ja. Så da skru vi bare på saga, og nå har jeg jo startet og druknet. Så da prøver vi bare sånn på tomgang her. Ja, kjempe seg. Går. Og den klingingen av hele det jo, denne kløtsjen her, den blir jo liggende stramt og godt når kjea her ligger attåt og stram og fin. Vi kan ikke kjøre så langt nå når dekselet ikke over sylinderen, for at vi får ikke kjøling. Det veldig viktig, folkens. Det en av de viktigste punktene. Det dekselet har faktisk en misjon. En ordentlig misjon også. Ja, det en grunn til at jeg med deg. Det ikke bare punkt. Nei, det faktisk ikke. Så da skal vi sette ihop da, og så stramme litt kje, og så ja. Kjører jeg litt og se om det... Ja, vi må se om det faktisk funker. Nå startet han nå da. Nå startet det gjorde jeg ikke når vi startet, skal du si. Vi startet, men den startet ikke. Det var sånn. Han som Eiga sa at skitten startet ikke. Nei. Jeg tror han I skogen. ASAP. Og da, ok, da tar vi han på ordet, og så skruer vi sånt. Ja. Vi har ikke drevet å sjekke noe mye sånt. Nå, vi skal se det da, for jeg tok sågepartiet, dere her på en tidligere video, da vi faktisk begynte ja, her. Ja. Så var det nå en gang sånn at etter det har vi stort sett hatt en masse dritvær, og han har vært opptatt med mange ting. Ja. Så da så vi våre snett, og så skulle dere her litt fremom oss. Ja. Vi hadde andre ting vi skulle gjøre vi også. Så... Det hender seg, det dukker opp noen situasjoner. Pussegreier. Ja, det bestanden av skruving. Ja, det det. Så, nei, men da begynner jeg bare med å sette på det her dekselet da, over pluggen her, og over sylinderen og toppen her. Og det viktig å sette det rett veien da. Det blir best da. Ja, jeg synes det. Det jo klart. Det jo noen som ikke bryr seg om det, var sikkert, men... Ja, jeg sikkert en eller annen som ikke bryr seg. Der. Nå det litt triveligere at han som har saga, for nå jeg alltid sammen rengjort og greit og alt sånne ting, så nå det bare skyndt seg til skogen og skitten til alt igjen. Ja, vi får håpe at hun greier nå når vi plonger opp nå. Ja, vi satser på det, jeg vet ikke. Ja, nei, jeg... Du satser, du. Oi! Med begge fotene I. Åh, oh, det bare fotene, vet du. Det det. Hele det liker jeg, vet du, sånn. Før det hofta, sier. Ja, det gøy. Da det ganske gærlig, når jeg kjører på hofta. Når jeg driver og drar til meg at... Dere har på dere, du. Du, vet du hva? Du bare plagsomme ekkelt. Der, da, det en sånn, et spor nedi der. Og det her tabben her, de skal jo liksom da passe der da. Så ble jeg så usikker på... Går jo sett til sporet om valet, og så blir jeg meg så usikker på, for jeg skal jo ikke gjøre noe dumt fra kamera. Nei. Det gjør man jo. Det gjør man. Ja, og da blir det egentlig bare mer show. Så, det blir jo det. Det dumt fra kamera, det blir jo det til det. Altså. Vi jo fra kamera. Ja. Her så her. Den gjengen, den snurrer ikke så lett, kan du si. Før. Kjør på en lanofilm bare. Vi tar en lanofilm. Vi har den Multimax. Ja. Penetrerer, leder ikke strøm, smører, beskytter mot rust. Yes. Den gjør jeg. Ja, det en sånn Jamaica. Ja, den er litt tyngere. Den er litt tyngere. Den her er litt fet og hefter litt, så den kan være en fin ting å ha smør på dere. Vi ikke sponset av dem, nei. Men et fantastisk produkt. Ja, yes. Så... Det lukter litt bæ, men det tåler vi. Bæ to the bone. Spray or die. Ja, det. Her kommer de på rar rekke der. Ja, det. Så lenge den fer igjen, så det greit. Ja, nei, det ikke greit. Hestkuk. Ja, det ja. Takk skal du. Vær så god. Det tar jeg som en positiv ting. Ja. Du, det noe stort, det. Det noe stort. Det noe målbarikt. Så egentlig så det litt rett opp, men...
Så bra, men det. Men sikkert fornøyd dem også. Det på tide at isen blir brøttig her nå. Ja, det er vi enige dem vi er. Ja. Jeg har fått beskjed om det at til dem som rundt oss at vi er nødt til å være oss selv, så vi skal prøve. Ja, det er ekkert. Det er ikke alt som tar seg ut i offentlig. Nei. Men nå kjenner jeg at vi tar oss ikke ut i det offentlige. Nei, det noe der. Sånn cirka. Så det var... Da har du smålet opp justeringsskruven. Ja, jeg smålet opp og blaster igjen. Mm. Eller blaster igjen og smålet opp. Ja, det. Smålet opp, det skjønte jeg egentlig. Det er den. Så, der er den. Og så er det noe da å se her da. Da legger vi oss selvfølgelig da kjea. Skal det vente? Ja. Når saga ligger sånn nå, som dere ser der, så ser dere rytterne. Det er småene her. Og så ser dere selve sagtannene. Rytteren skal legge, altså det her skal legges den veien, så at når saga går da, så skal det gå den veien. Det er veldig vanskelig å få til med fingrene her. Sånn skal kjea gå. Rytterne først. Sånn. Så det er liksom. Så rytteren er fremst? Det er standard. Da er det en fordel å legge den i kjea først. Nei, legg kjea i Sverige først. Vi prøver. Da er det en tredje person her nå. Ja, fjerde år, ja, det. Femte og sjette. Nå har vi brukt en tredning på, som slave på Plymouthen. Ja, det var som slave på Plymouth-slave. Litt for slekket og for litt. Du, her har vi vært på å stramme kamera, vet du. At sånn strammer dere, sånn slakker dere. Da ble det vel stramt nok. Tror du det duger en ny kjes med på, så? Ja, nei, altså. Jeg tror ikke han leka... Cowboy? Butikk. Fortell meg noe en ting. Det var bare smetten. Ja, det var bare smetten. Prøv hvertfall. Nå er det gud åtte slakk. Nå har vi god slakk igjen, ja. Da kan vi ta også stram den kjeen. Frem og tilbake, det er dobbelt så langt, det ser jeg. Det er dobbelt så langt. Det har vært plutselig mer enn nok å jobbe med her. Det er noe sånn, kanskje. Nei, men hadde du sett? Nei, nå! Dere her er vi da... Dere kan vi, folkens. Som sagt, man tror at man har skruva før. Og det har man sikkert gjort. Ja. Og så starter man kamera, og så må man begynne å lære seg å skru. Nå så du, vi fant ut at det var 19. Dere var 19. Trolle der. Trolle her, ja. Nå bruker vi koppi. Ja. Det var mange koppi. Har vi all slags koppa her. Nå blir det koppet her. Nå blir det koppet det her. Det er satt på den du. Ja, nei, det er jo helt kamera-greien, da. Det skal være litt sånn. Ja da. Det er i hvert fall sånn det. Det er noe sånn det har vært. Sånn var det. Du skjønner, vi må sjekke her da. Det er litt stramt det der, for når det er stramme, det er noe som blir sikkert svært. Men det må faktisk bli smart nok til at det... Hålig, hål. Ja, det er faktisk greit. Så får vi se når vi har fått smålet opp og kjølet av i trønnet. Vi skal nå tømme i trønnet olje på sverdet. Så. Jo da, det går det. Jeg skal heller ikke ha NM i å sette opp. Ikke leie med der. Har du skrevet om olje nå? Hæ? Ja, jeg har sagt det. Hvor olje vil det? Nei, altså... Det kommer jo egentlig litt på samme, for kjeolje kommer det jo her med en gang mest sannsynlig. Men det er greit at det er litt. Så er det smål der, ja. Du, vi brukte sånn Jamaica, vi. Det er jo ikke det vi brukte å la noe film. Og det bør jo egentlig være greit, da, vet du. Ja. Jeg er fungerer som fyr, da. Da er det bra, tror jeg. Da er det liksom... Her er den liten man vil høre. Her er den lyden vi vil høre, det er den som kommer etterpå nå. Ja, hvis den kommer. Ja, vi får jo sats på det. Vi kan... skal vi åpne porten? Nei! HMS, folkens. Ja. Ikke gjør som vi gjør. Gjør som vi sier. Gjør som vi sier. Gjerne åpne porten. Ha med Stige. Skal vi se da, kan jeg ta oss og justere oss litt borti fra The Banky? Ja, for nå har vi jo tatt oss og satt den igjen her på 1A fra 0, og så har vi 1A. Så er det ikke på noe sjokk, men vi skal til rett til start uten det nå.
Den mener du også. Den mener du. Så jeg... Jeg tror hun nestartet nå. Jeg tror vi kan torsa og levere tilbake her til Egar. Ja, nå det en ting vi ikke har testet. Ja. Det kan vi sjekke. Hvis du har en liten sånn... jeg kan bare sjekke det mot dette området. Ja, det kan jeg gjøre. Skal bare se om den faktisk leverer. Det ser ut som den leverer greit modig, men jeg vil bare ha sekker. Prøv. Ja, prøv. Det han nå da gjorde, det var det at hvis dere ser den stripa som var til her nå, den stripa der, det er da oljesporet heter sverdet. Det er veldig viktig når dere starter opp saga og skal kjøre av gang og sånt, at dere holder imot et mothold som litt rent, så dere ser om det kommer oljesprutene. Det skal komme en sunn mengde, ikke for mye, men heller ikke for lite. Så kommer en sunn mengde med olje der. Og det som er greia da, vet du, det at men du trenger ikke være borte i noe, man skal holde det unna med en 5 cm 5 cm unna det man skal se på. Så bare røser den opp av litt ordentlig om døra, og da skal man se en sånn strek med olje som... nå er den på skakke. Nå er vi ute og kjører. Du er kort i skakk, doktor Stakker. Jeg har kommet hit til... ja, det er ok. Jeg liker i hvert fall, så... Det har vært bedre, det er bra. Dere står oppe på noe rot der. Ja, dere står oppe på noe rot. Det er ofte dere gjør det. Ja. Nei, men da har vi vært igjennom en motorsag. Det blir absolutt ikke den siste. Nei. Det kan vi vel love. Vi håper på at vi skal få borti noen gode gamle også. Ja. Jeg har en mistanke om at det vil oppstå etter hvert. Det håper jeg. Det har vært så artig å få sett noen gamle gode sager. Det er ikke nødvendigvis for at vi skal reparere noe på dem, men at vi kan få leke oss litt og vise frem litt. Så dere kan forstå. Det er noen gode gamle herligheter ute. Ja, det finnes mye fint i motorsager. Ja. Alt som er motor er jo stas og tos da, vet du, som helt om det her ganske. Ja, det er uansett. Og det, om det er sånn, eller turbo, eller hva det er, noe er det. Motor. Det er så artig. Så lenge det bråker litt og rytter litt og lukter så herlig som det er her. Ja. Det lukta jo skikkelig godt her da. Da håper vi faktisk at Egarn blir fornøyd med herre. Det håper vi. Og så ønsker vi en lykke til i skogen da. Ja. Vi kommer ikke å hjelpe deg. Vi er for feit til det. Vi har annet ting. Det er sikkert derfor vi er feit. Det kan jeg inn faktisk. Nei, men da vil jeg egentlig bare si lik del og abonner. Ja, det er ikke så mye annet å si egentlig. Og så får dere ha det bra, folkens. Hei så lenge.